Hallo, hier Alexio. You're in Simon House. Yeah, then I go Simon. Yeah, Alexio. Det er så snill. Nei, det var plutselig. Skal du ikke si noe? Jeg er den største fan! Sebastian, 61, jeg kan ta en titt. Adexio! Du, jeg er din største fan! Jeg er din største fan! Jeg er din største fan! Ja, jeg tror bare jeg har det nå. Men Adexio! Ha det!